Føremålet med Les 3 er å gi informasjon om leseferdighetene til de elevene som trenger ekstra oppfølging i lesing. På resultatsida etter prøva viser derfor bare resultat for de 20% lågast presterende elevene. Det viktige her er hva du som lærer tenker å gjøre for disse elevene i undervisninga. Disse tiltaka kan du gjerne kommunisere til foreldre på utviklingssamtale eller liknande. Les 3 kan altså ikke nyttes til å si noe om hvor gode de andre elevene er å lese. Mellom de 80% som ikke blir identifisert gjennom Les 3, er det stor variasjon i leseferdighetene, og alle disse skal ha tilpasset opplæring. Det gir derfor lite mening å kommunisere disse elevene sitt resultat til foreldre eller foresette. Elevene gjennomfører prøver på nettbrett eller annen digital egning med høyretelefoner for lydstøtte. Omfanget er om lag 30 minutter. Som med andre oppgaver vil elevene bli ferdige på ulike tidspunkt. Kommuniser de for tydelig til eleven hva de skal gjøre når de blir ferdige med prøver. Skap en trygg ramme ved å flytte fokuset bort fra prestasjon og over på deg selv. At det handler om at du som lærer trenger at elevene viser hva de kan om lesing, for at du skal kunne lære dem mer. For å legge til rette for at eleven får en god oppleving, anbefaler vi at leseprøver blir gjennomført i mindre grupper. Mindre grupper gjør det også mulig for deg som lærer å følge med på at de tenker før de svarer, og at de ikke bare klikker seg gjennom. Vær tett på elevene og gi ros og tilbakemelding på innsatsen og arbeidsmåten underveis. Med en slik trygg ramme vil elevene ha gode forutsetninger for god innsats i møte med varierte oppgaver. Læreren kan hente ut resultatvisinga på nettbrettet eller datamaskina si rett etter at prøva gjennomført, og får da bare se resultata til de elevene som skårer tett på eller under grensa for oppfølging. Prøva gjør det såleis synlig for læreren hvem som særlig trenger ekstra støtte i lesing. Det er svært viktig å komme i gang tidlig med tiltak for å støtte leseutviklinga. Leseprøver for 3. trinn blir gjennomført på høsten. Dette gjennomføringstidspunktet er valgt for at læreren tidlig på skoleåret skal få planlegge gode tiltak for elever som strever. Lykke til med gjennomføringen! Lesesenteret og Nynorsksenteret har arbeidet fram nye leseprøver på nynorsk og bokmål, der 3. klasseprøver er tatt i bruk fra skolestart 2022 og 1. klasseprøver fra våren 2023. Det vil være stor variasjon fra klasserom til klasserom hvor mange som trenger ekstra oppfølging. Resultatvisinga viser bare de aspekter ved lesing der eleven presterer under den sette grensa. Det kommer da en verdi i den aktuelle ruta. Det kan være problem ved forståing av uttalen av ord, gjenkjenning av skrivne ord, staving eller lesing av setninger og tekster. Ofte vil det være slik at de som skårer under på de 2 første, også vil skåre under på den siste. Sammen med resultatvisinga kommer det også en lenke til en språkløyperpakke med oppfølgingsarbeid og tips. Thank you.